I have an oak. Let's go there. Da, oh da, coelho. Kaç böyle sky base? Da, da, oh da, kam skala coelho. I can go risk it. Oh, no, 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 ikke risky. Ivan, du dør. Du dør, Ivan. Det 10 stykker der. Ja, jeg tar det alle. Åh. Jeg er ikke litt i nærmere, men jeg vil bli nok nå. Ok, jeg skruer dette greiene. Hører ingenting. Det er noen tidslykker hvis du kommer, så hører jeg det ikke. I can't believe you done this. Hey, I'm not a human. I'm just trying to go in here again. What if you are fighting at a digger? Digger fight? Yes. Ok, jeg går litt nærmere. Jeg går for nærmere til at jeg ser deg. Mm. Nå er de i kamp. Er de ferdige i kamp nå? Han ene han bruker denne jumpen sin hele tiden. Just a little, just a little jungle, you. I mean, jeg tror de er ferdig. Du må gå litt nærmere, sånn at vi kanskje kan gå inn. Sniper de på deg? Nei, jeg prøver å snipe de. Jeg kan ikke bygge! Tok du han dun der? Mais. Double pump til the death. Eivind, du trenger disse mer enn meg. Hva da? Launchpad min er en eller annen. Et eller annet sted der borte. Der. Og så er det garantert litt loot der også. Oh, big shield. Den trykker jeg bare. Hey, I'm not alive. Men vi må gå nå. Ring igjen. Skal du ha... stekker du bandage? Ja, men vi må gå. Jeg kan ikke gå tilbake til dem. Men jeg har den da. Nå synes jeg dobbeltvampet litt tilbake da. Har de endret noe på det? Ja, det går an å switche litt kjappere. Og så når du sikter, så tar du litt vektere når du tar den frem, tiden.
Det tar bare 0,38 sekunder å skyte. Ja, hva er det? Ja. Hva sa han, det ser? Det er best. Hva betyr det? Det er bra. Ah. Er ikke det litt gøy å snakke fransk? Hva er hvilket språk er det? Marokkansk. Få se noen. 161. Åh, hvis han har jetpack. Og du har jetpack. Ja, det var natt å bo på fjellet og fightet. Hey, I'm not in love. I'm just a drunk on you. Hey, I'm not in love. I'm just a little drunk on you. Hvor gikk han? I can't believe you done this. Hey, hvorfor jeg gjorde det? No, I can't believe you done this. Why? Why did you done this? Åh, han har gitt nettopp et tre bak oss. Alla oppe her. Hvor gikk han? Hvor der? Hæ? Hvor er det han? Det er to stykker. Han skulle gi kringgul til meg, eller noe. Å, nydelig. Ring igjen! Hey. Jeg er bare lootshot. Det er fint. Luter han, det er bra. Ta den med greien. Du må ta det. Jeg har mer. Eple! Her også. Takk. Her er Tappa. To stykker. Der! Det var to stykker. Om det lå to stykker nå dine i stormen. Nei, det går ikke bra. Nei, jeg hadde tenkt. Du hadde tatt cirka deg. Du hadde ikke tatt mer damage når du kom ut. Det gjør du han også. Ok, nå er jeg bare to over nå. Hvorfor? Fordi jeg vet ikke. Ja, kling. Fordi jeg tok ingen tactical, og så hadde jeg en bandasj. Nå har jeg ingenting helt å ta da. Det er litt trist. Jeg har en launchpad og en av de nye. Jeg har to av de nye. Og så null av alt annet. Just a little jungle. Jeg skal lage skybase. Med min fine jetpack. Jeg kan ikke være med på den skybasen. I know. Wow, jeg blir skutt ned. Det er farlig. Au. Men nå er de på vei, jeg tror. Hørt. Nei, jeg hørte et sniper her borte fra. Det går jo ganske nærme. Jeg tror kanskje vi er inne i det huset. Da går jeg og sjekker fordi at du er bedre enn meg. Sant? Og da må jeg offre meg. Are you here? No, he don't.
Don't go. Oh shit. Jo, det var han. Jag såg han inte. Det var rocken också. Ja. Ett bryt en antingen, sånt är grejt. Ja, tack. Ja. Okej, men nu kan du rocket ride mig. Och så sniper. Jag går bara två i skud. Den jätte är här. Null. Hundra. Ja, folk har gått. Jag är när i nylö. Vad ska han göra? Det tog 10 var på lag. De satt han på väggen! Här kan vi åka. De satt han i launchpaden på väggen. Ja, men ser du att de satt han på väggen? Väggen? Går det an? Jag tror det är fan. Åh, jag fick 2 headshot på 40 sim. Och jag bara sköt helt vanligt. Åh, ja, de satt där på väggen. Då kan du nog dräpa mig till fall damage. Nej, det står ju no fall damage. Han prövde på mig han. Han går bara och prövar sig. Det går helt fint. Ja, det är en med mig. Ja, men... Kom igen. Så. Åh, han prövar bara på mig. Han är one-shot. Wow! Det var så snipen i den här bricken jag skulle gå på. Jag healar han, eller? Något bra. Jag får inte. Åh, oh, han ska lägga en dörr för att gå utan. Good tactic, man. Impulse är inte kut, okej, nu back. Try me, jag har jetpack. Nej, det är trist. Han var nazist. Va? Jag har aldrig den i stormen. Det var, jag tror det var som 4 igen och alla dör i stormen. Alla som hade 2.